Ja, og kan Mamma, hun kan. sånn bitte litt mer år. Ja. Så mamma skal holde i hånden. Ingen fisk der. Da slipper han ut igjen. Og bare går det ut. Full fart. Og skal jeg holde det bitte litt. Ja. Hvor tror du fiskene er, Anna? Kanskje de er ute i vannet og svømmer? Ja, det kan være. Kanskje de er på ferie? Ja. Ja. Kanskje fiskene er på ferie? Og det kan hende de har reist vekk på ferie. Ja, og det er en liten båt som har kjørt. Ja, kjører full fart. Ja, kjører full fart. Ja. For vi kjører ikke henne. Nei, vi kjører ikke. Oi, Oi, jeg tror fiskene reiser av seg, jeg. hvor fiskene har reist til Afrika. Jeg tror du må følge med. Nå må... Oi, oi, oi!